Ja, vi holder på her å undervise om tro og tålmodighet. Vi har kommet til leksjon 7, i leksjon 2 i midten der. Og grunnen til tålmodighet. Tålmodighet vil føre deg frem til herredømme, og så hadde vi Lukas 21, 19. Vi snakket om 1. Peters 5, 8 og 9. 1. Peters brev 1 og 13. Grunnen for tålmodighet, seieren, den er allerede vår. Er ikke det herlig å tenke på? At seieren er allerede vår. Fordi at du og jeg vil bygge på den seier som Jesus tilveiebrakte der på korset gjennom sin død og sin oppstandelse. Så i 1. Peters brev da 1 skal vi gå til. 1. Peters brev 1, og vers da 3-7. Lovet være Herren vår, lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, som efter sin store miskunn har gjenfødt oss til et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Til en arv som er uforgjengelig, uflekket og uvisnelig, og som er gjemt for dere i himlene. Dere som ved Guds makt blir holdt oppe ved tro, til den frelse som er ferdig til å bli åpenbart i den siste tid. Derfor jubler dere av glede, selv om dere nå, en liten stund, når så skal være, har sorg i mange slags prøvelser. Dette skjer for at deres prøvede tro, som er langt mer kostbar enn det forgjengelige gull, som jo lutres ved ild, skal finnes til lov, pris og ære ved Jesu Kristi åpenbarelse. Vi er født av Gud. Vi har en uforgjengelig arv. Vi blir holdt oppe ved Guds kraft, da gjennom tro. Og da ser vi, skriften sier her, at derfor jubler dere av glede. Ja, men hvor kommer den gleden fra som gjør at vi jubler? Jo, den kommer innifra, fra vår gjenfødte ånd. Ja, men ikke fra omstendighetene vi lever i, eller situasjonen, men utifra vår ånd. Og så står det, selv om dere nå en liten stund, når så skal være, har sorg i mange slags prøvelser. Hvordan kan du glede deg i sorgen? Hvordan kan du glede deg i prøvelser? Jo, det er jo fordi at du har en kilde inni deg som veller fram. Halleluja. Og du har dette håpet der fremme. Himmelens herlighet. Jeg mener, skjønner du, du har evighetens perspektiv for øyet. Amen. Og det gjør at du har tålmodighet. Fordi at du vet at livet, det ender ikke med døden, med kista, med grava. Nei, det fortsetter. Halleluja, du blir bare avkledd dette forgjengelighetslegemet, og blir ikledd det herlighetslegemet som Jesus har gjort ferdig for deg. Amen. Så det som skjer når et menneske dør, det er jo det at hans ånd forlater hans kropp. Amen. Og flytter inn da i det nye herlighetslegemet. Halleluja. Det er herlig. Amen. Så da sier Guds ord at ja, men her i verden så vil vi ha prøvelser. Vi vil ha sorg. Vi vil ha trengsler. Det er bare sånn. Som Jesus også sier, har de hatet meg? Ja, men de vil også hate dere. Den som vil være verdens venn, han blir Guds fiende. Elsk ikke verden, heller ikke de ting som er i verden. For om noen elsker verden, da er kjærligheten til Faderen ikke i ham. Skjønner du? Så vi kan ikke behage verden. Verden vil ikke ha sannheten om Jesus Kristus. Og derfor er kristne i mange land forfulgt. De lider martyrdøden. De lider for Kristi skyld, og så videre. Og du lurer på, hvor er Gud hen i den situasjonen? Jo, Gud er Gud, og Gud er i himmelen. Jesus sitter ved Faderens høyre hånd, og det står at, ok, du skal få lønn for dine gjerninger her på jorda.
Så det er klart, hvis vi bare lever for dette liv, ja vel, så misser vi totalt Gud. Hvis vi er kristne bare for å ha det godt og flott og fint i dette liv, ja vel, så har vi misset Gud. Og selvfølgelig, vi lever i den verden vi lever i, hvor alt skal være gøy, alt skal være lystbetont, alt skal være morsomt. Men det er ikke det. Vi lever ikke i en underholdningsverden. Vi lever i the real world, amen, den virkelige verden, hvor Satan på den ene siden og Gud på den andre siden, da kjemper da om sjelers frelse. Og da har vi dette som Gud har gitt oss mennesker, det er jo valget. Ikke sant? At vi velger Jesus fremfor djevelen, at vi velger nåde og rettferdighet fremfor synd. Ikke sant? Halleluja. Men i verden vil vi ha sorg, vi vil ha trengsler, vi vil ha prøvelser. Amen. Og det er derfor Bibelen sier at ikke se på det som om det skjedde, det er noe rart. For sånn er bare situasjonen. Men seieren, halleluja, den er allerede vunnet. Og derfor blir vi holdt oppe da ved troens kraft. Halleluja. Troens kraft. Amen. Og derfor frykter vi ikke. Vi har ingen frykt. Det eneste vi frykter er Gud. Ikke sant? For det at hvis vi ikke frykter Gud, så vil vi frykte mennesker. Skjønner du? Men vi har ingen menneskefrykt, for det menneskefrykt, det fører i snare. Mens gudsfrykten, det er begynnelsen til visdom. Halleluja. Skjønner du? Amen. For det at vi frykter Gud mer enn mennesker. Fordi vi frykter ikke mennesker, for menneskefrykt, det fører i snare, står det. Men vi blir fanget da i en eller annen snare. Amen. Men gudsfrykt, det er begynnelsen til visdom. Så det er klart at på grunn av det så har vi vår tillit til Gud. Vi tror på evangeliet, at Jesus skal komme inn. At vi har et anker, står det, som er festet for sjelen like innenfor forhenget, hvor Jesus sitter ved Faderens høyre hånd. Halleluja. Amen. Og pante, det er seilet på vår arv. Det er den hellige ånd. Ikke sant? Det er det som gjør at vi dras mot Gud. Ikke sant? Fordi at vi er født på ny, så dras vi mot Gud. Amen. Men her er det også et valg. Og mange kristne da blir lurt av djevelen, fordi de legger skylda på Gud. Og sier, Gud, hvorfor lar du dette skje i mitt liv? Hvorfor tillater du dette å skje? Og veldig ofte er det sånn at i kriser og i trengselstider, så drar mennesker enten mot Gud, eller de drar fra Gud. Skjønner du? De går gjennom en skilsmisse eller en annen tragedie i livet. Og så får Gud skylda for det. Ikke sant? Og så drar folk fra Gud i stedet for til Gud. Og det å dra fra Gud, det er alltid forbannelse. Det er alltid håpløshet. Det finnes ikke noe håp uten Gud. Det er bare et håpløst mørke som blir mørkere og mørkere når folk drar ifra Gud. Og det ender da i en evig fortapelse, et helvete borte fra Gud. Hvis folk liksom lurer på hvordan helvete er, så er det ubeskrivelig å beskrive. Og du vet dette her at mennesker da velger helvete framfor himmelen, det er jo helt ubegriplig. Men det er fordi at mennesker ikke tror, men de bygger da på følelser, de bygger da på sinnet og sin klokskap og sier, nei, det finnes ingen Gud. Ikke sant? Og det er det dåren sier i sitt hjerte, at det finnes ingen Gud. Jeg mener, og da sier jeg, hvor dum kan du være å fortsatt puste? Det er bare å ta seg en tur ut i naturen og se på hvordan naturen funker, så skjønner du det at det er en høyere intelligensia bak dette skapeverket. Halleluja, amen. Og det er det du og jeg lever for. Vi lever for himmelen, alt dreier seg om evigheten. Amen, det er det vi lever vårt liv utifra. Amen, hvor lenge skal vi leve her? 70-80 år, som de fleste gjør. Og så er det noen som går for 120 år. Amen, uansett hvor gammel du blir her på jorda, så er det bare som et pust i sivet, sier Bibelen. Det er som et
som et pust som viser en liten stund og så blir borte. Ikke sant? Mot det å leve da i evigheten der sammen med Jesus. Jeg mener i millioner på millioner av år. Jeg mener vi kan ikke fatte og begripe det med vår lille hjerne. Dette med evighetens perspektiv. Men ved tro så skjønner vi det. Ved tro så forstår vi at det som ses ikke blir til av det synlige, men av det usynlige. Amen. Og da er det disse valgene som du og jeg tar hele tiden, at vi velger da å følge Jesus. Vi velger da å følge kallet. Amen, skjønner du? Vi velger å følge Jesus. Vi velger å gjøre det han sier. Amen, hvorfor det? Jo, fordi at vi frykter han. Å frykte Gud, det betyr at vi har en respekt for Gud. Halleluja, skjønner du? Amen, vi frykter ikke djevelen. Jeg mener, djevelen har vi makt over. Vi kan trå på slanger og skorpioner over all fiendens velde. Som jeg sier, jeg vil heller ha med djevelen å gjøre enn med Gud å gjøre. Jeg vil være venn med Gud. Jeg vil ikke være Guds fiende. Å nei. Men jeg kan godt være djevelens fiende. Skjønner du? Og når jeg følger Jesus, så er jeg automatisk djevelens fiende. Og Guds venn. Halleluja. Jeg vil ikke være verdens venn og Guds fiende. Nei, jeg vil være venn med Gud. Og da vil jeg automatisk bli fiende av verden. Skjønner du? Amen. Det er bare sånn det er, folkens. Så i det kreves da selvfølgelig tro og da tålmodighet. Halleluja. Så vi har allerede vunnet da seier. La oss gå til Romerbrevet. Det femte kapittelet her. Og det er det vi bygger på. Det er noen som lurer på. Hvorfor leser dere så mye fra skriften? Hvorfor bruker dere denne boka som er så gammel? Som er skrevet av mennesker. Dette er Guds ord. Hele skriften er innblåst av Gud. Nyttig til lærdom. Opptuktelse. Formaning, trøst. Amen, står det. Det er 66 bøker. Amen. Og de er inspirert ved den hellige ånd. Så for oss så er dette sannheten. Og alt som strider mot denne boka, det er løgn. I vers 1 så står det, da vi nå er rettferdiggjort av tro, har vi fred med Gud ved vår Herre Jesus Kristus. Ikke sant? Vi har fred med Gud. Vers 2, ved ham har vi også fått, ved troen, fått adgang til denne nåde som vi står i. Og vi roser oss av håp om Guds herlighet. Ikke bare det, men vi roser oss også av våre trengsler. For vi vet at trengselen virker tålmodighet. Tålmodigheten virker et prøvet sinn, og det prøvede sin håp. Og håpet gjør ikke til skamme, fordi Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter ved den hellige ånd, som er oss ett. Halleluja. Så tålmodighet, det vil gi oss framgang. Trengsler gir deg tålmodighet. Og tålmodighet vil alltid gi oss en seier. Halleluja, ser du det? Amen, hele tiden hvis du søker på ordet tro og tålmodighet. Det kan du studere selv også. Amen, at tålmodighet, det gir oss seier. Amen, skjønner du? Fordi at den som ikke gir seg, han vinner alltid. Den som gir seg, han har allerede tapt. Amen. Skjønner du, det er forskjellen på utholdenhet og tap. Den som holder ut inntil enden, han blir frelst. Og da er det ikke hvordan du tar det, men det er hvordan du tar det. Ikke sant? Halleluja. Hvordan kommuniserer du med deg selv? Ikke sant? Hvis du sier at du har tapt, så har du tapt. Ikke sant? Halleluja. Hvis du sier at du har vunnet, så har du vunnet. Amen. Priset være Herrens vidunderlige navn. Ok. Så tålmodighet.
vil holde deg målbevisst. I tålmodighet vil du få kontroll over din sjel. Prøvelser og tester i tålmodigheten anledning til å virke. Ikke sant? Det er jo sånn vi opplever det hele tiden. Ok, så derfor, hvis du skal bli fri fra, kan du si, problemer, ja, men da skal jeg be til Gud for deg at du dør, får hjerteattakk, og så dør du, og så kommer du hjem til himmelen. Fordi at i himmelen så er det ingen problemer. Men det Gud vil at du skal lære, det er å se problemer, ikke som problemer, men slutt å bruke det uttrykket problem. Det er noe mennesker har funnet opp til å beskrive egentlig ulydighet mot tro, altså vantro, tvil, etc. Så har det problemer. Men når du er en troende, så sier du at jeg har noen utfordringer. Du ser problemer, det er ikke problemer, men det er en utfordring. Amen. Som du begynner å takke Gud for. Skjønner du? Og det er det Jesus sier. Hva sier Jesus? Jesus sier, kom til meg, alle dere som strever og har tungt å bære, så skal jeg gi dere hvile. Ikke sant? Og så sier han, at lær av meg, for jeg er saktmodig og ydmyk av hjertet, og ta mitt åk på dere, og min byrde. For mitt åk er ganglig, og min byrde er lett. Skjønner du? Så hva betyr det egentlig? Jo, det betyr det at du legger av å bære dine egne byrder og dine egne bekymringer og alt det som har med ditt å gjøre. Og så legger Gud et åk på deg og en byrde på deg for at du skal bære det for han og hans rike. Skjønner du? Vi kan ta Ludvig Carlsen. Hva gjorde han? Jo, han bærte et åk av alkoholisme, kriminalitet og elendighet. Ok, så kastet han det åket på Jesus, og så fikk han et nytt åk å bære. Og det var å redde da rusmisbrukere, og stå i tro for senter etter senter etter senter, bare for å ta det. Skjønner du? Amen. Og da begynner vi å takke Gud for det som vi skal gjøre. Og det er akkurat som Reinhard Bonke sier, God's reward for work is more work. Altså det Gud lønner deg med, lønner ditt arbeid med, det er det at du får mer arbeid. Du får mer å gjøre. Det er bare sånn det er. Ikke sant? Det er akkurat som på jobben. Når jeg skal ha gjort noe på jobben, så spør jeg den som har mer å gjøre. Mest å gjøre, jeg spør den, kan du ta den jobben? For at jeg vet at han eller hun får det gjort. Mens de som hele tiden klager, at de har så mye å gjøre, har så dårlig tid, og så videre, de får ikke gjort noe allikevel. Skjønner du? Nei, men det er bare sånn det er. Det er bare sånn det. Du vet, 80% av folka, de gjør ingenting, for å si det sånn. Det er 20% av folka som produserer 100%. Det er bare sånn det er. Amen. Og da er det snakk om da at, ok, som en vinner, så må jeg kommunisere da det som jeg ser og forstår, at jeg ikke lever i en underholdningsverden som vi har her i det norske samfunnet spesielt. I Norge, og jeg er jo enig med Hank von Helvete, vet du. Han som spilte Jesus Christ Superstar. Selv om jeg ikke liker navnet hans. Så synes jeg det han sier er veldig sant. For han sa etter at psykologene og psykiaterne kom ut av galehuset, så har de funnet opp en masse nye diagnoser. Som om liksom, hvis mennesker har et eller annet problem i verden, så lager man en eller annen diagnose. Hvis folk er liksom overaktive, ja, så har de ADHD, eller bipolære lidelse, eller hva, alt dette surrer. Altså alle mulige diagnoser som man har. Ikke sant? Fedme blir en sykdom. Alkoholisme blir en sykdom. Stoffmisbruk er en sykdom. Og da blir det på en måte en unnskyldning for du skjønner jeg er syk å holde på med det.
Så det skaper da unnskyldninger. Og jeg er enig med Hank von Helvete på det der. Skjønner du? Fordi at vi får en sånn torneroseverden som vi skal leve i, hvor vi skal totalt leve problemfri, at livet her på jorda er en dans på roser. Nei, Guds ord sier det. Og sannheten er, i verden, når vi lever et liv her, så er det ikke sånn at alt går på skinner. Jeg mener, alle har vi problemer, ikke sant? Men det er snakk om hvordan kommuniserer det. Jan, har du et problem eller en utfordring? Ikke sant? Jeg mener, alt går ikke på skinner. Vi møter utfordringer, vanskeligheter, trengsel og prøvelse, sorg og ulykker og sånne ting. Vi opplever det alle sammen. Og da kan ikke vi lage en diagnose ut ifra det. Skjønner du? For da lærer vi oss ikke til å takle problemene. Skjønner du? Det er snakk om å takle virkeligheten. Det er snakk om å takle utfordringene. Og da må du lære deg å kommunisere til deg selv, og så må du ta et ansvar. Skjønner du? For det er det det dreier seg om. Skal du fortsatt bli skiftet bleie på, eller skal du liksom vokse opp og skjønne hvordan du skal gå på do, hvordan du skal tørke deg bak, og hvordan du skal liksom dra ned klosettet, vaske hendene dine, liksom, og klare deg selv? Eller skal vi hele tiden skifte bleie på deg? Skjønner du? Altså, skal vi hele tiden gi deg tåteflaska? Liksom, skal du sitte liksom der med tåteflaska? Må vi hele tiden fortelle deg de grunnleggende tingene i Guds ord? Nei, vi må vokse framover til manns modenhet. Og noen ganger så lurer jeg på, liksom, er Guds menighet en stor barnehage, liksom? Liksom, jeg lurer på det noen ganger. Eller er det en psykiatrisk institusjon? Liksom? Ja, så det er noen ganger du lurer på det. Ja, nå er hun i det lune, ja. Ja. Ja, hun er sikkert premenstruell nå, liksom. Derfor reagerer hun sånn. Oi, det var voldsomme liksom vibrasjoner her nå. Ja, kjære deg! Liksom. Og du lurer på, ja, hva er med han? Å, han, liksom katten hans døde i dag, så han er helt ute av vater. Skjønner du? Altså, det er klart at alle møter vi disse tingene. Skjønner du? Vi møter alle problemer og alle vanskeligheter, men det er hvordan kommuniserer vi vanskelighetene med oss selv og andre. Ikke sant? Ja, men det er akkurat som når jeg kjørte her fra 18. mai, kjørte jeg pent nedover veien der, og jeg satt der og snakket med en kar om slanking. Ikke sant? Men plutselig da, midt i slankesamtalen, så kom det en stor Nissan King Cab mot meg med en tilhenger som sto på tvers av veien i stor fart og bare frontkolliderte med meg. Pang, sa det. Jeg hadde jo ikke planlagt den ulykka. Ja, men hva kom ut av min munn? Jo, det var Guds ord som kom ut av min munn. Og den sa, mange er den rettferdiges ulykke, men Herren utfrir ham av dem alle. Skjønner du? Amen. Mange er den rettferdiges ulykke, men Herren utfrir ham av dem alle. Hvis du tror du som en kristen kan unngå ulykker, ja, men da tar du feil. Ulykker skjer, ikke sant? Ting skjer uten at du har planlagt det. Ikke sant? Men det er sak om hvordan kommuniserer du det som skjer i livet ditt. Amen. Skjønner du? Velkommen til the real world. Ikke sant? Altså for det at livet har sine konsekvenser, de valgene vi tar, får hele tiden konsekvenser. Ja, men det er det jeg prøver å si. Og da tenker jeg liksom på tanta mi, Lovise. Og hun sleit med hjerteproblemer og vanskeligheter. Hun hadde en mann da som lå da, hun bodde ned på Brakerøy, og hun måtte gå da over Drammensbrua over der, til bort til Strømsø pleiehjem. Og hun gikk der i, jeg tror det er 10 år, hvor mannen hennes lå der. En par ganger om dagen, ikke sant? Og så plutselig så hadde dette slått seg på bussen, da, så hun hadde en stor blåveis og litt sånn. Og så sier jeg,
Så sier jeg til tanta mi at ja, så sier jeg tante, sier jeg, det er mye styr for deg dette, sier jeg til henne. De hadde ikke noen unger eller noe sånt. Jeg sier, tante, det er mye styr for deg dette her, at du må gå til onkel to ganger om dagen og sånn og sånn. Jeg prøvde på en måte å trøste og sånn. Men takk og lov, den dama ga meg ingen som helst respons for min klage. Sang hun sa bare, jeg finner noe å være takknemlig for hver dag, jeg, Jan sa. Det var det jeg svarte meg. Og det er sånn som sitter der. Skjønner du? For det at hun kommuniserte da det budskapet til seg selv, at ok, det er folk som har det verre enn meg. Amen. Men jeg finner noe å være takknemlig for hver dag. Skjønner du? Og det er nettopp det vi da lærer oss å kommunisere i tro og tålmodighet. Jeg mener, halleluja, jeg har alle mine lemmer i behold. Amen. Jeg ser, jeg hører, jeg føler, jeg kan gå, jeg kan løpe, jeg er sunn, jeg er frisk. Jeg mener, bare det er noe å være takknemlig for.